Velkommen til Fotballfamilien, en podkast for deg som er glad i fotball. Mitt navn, som alltid, Anders Hope Gjerseth, og oppe i solfylte Molde sitter unge Sander Gjerseth, ferdig med eksamen og hele pakken. Yes, nå er det ferie og bare nyd. Det går skikkelig drit med fotballen der oppe. Jo da, det er det. Eller jeg er ikke kjempedrit, men det kunne gått bedre. Ja, jeg skal ikke la den gå videre. Ja, i dag har vi jo en meget spennende fyr med oss. Han sa at han var glad i å prate, så jeg er glad jeg skal slippe å prate så mye i dag. Jeg tror uten noe ytterligere introduksjon, så skal vi si velkommen til Alexander Strauss. Tusen takk, tusen takk. Dette blir spennende. Ja, vi gleder oss veldig, ikke minst fordi at du har jo en ekstremt bred bakgrunn både fra herre- og kvinnefotball, og det gleder vi oss til å høre litt om. Men først av alt, holder sesongen på fortsatt? Ja, vi har en runde igjen nå 20. mai, og så er det ferie. Ja, jeg må jo få lov å gratulere med nok et seriegull. Jo takk, jo takk. Det er lov å si, som vi ofte sier i Bergen, vi er stolt og kry. Det er vi jo selvfølgelig når vi klarte å gjenskape det. For det at første året mitt var jo her var jo i fjor, og da hadde vi et prosjekt som vi skulle bli ganske bra på i løpet av 3 år. Og så klarte vi egentlig å oppfylle det målsetningene ganske fort i første året. Og så er jo liksom, da endrer jo spillereglene seg litt. Og det er alltid min erfaring som trener, er jo det at å vinne ligatittel. Det er ikke alle forunt å være så heldig at vi får være med på det, men det er vanskeligere å vinne igjen. Det kan jeg si, og veldig mange kan vinne én gang, men du klarer å gjenskape det et år etterpå. Da, det vitner om at vi er kanskje på riktig vei, at det vi holder på med, det var ikke noe flaks. Så når vi da med de siste par årene i Norge før jeg dro ut, så var vi ganske heldige da. Så det at det, nei, jeg er veldig stolt over det vi har fått til her nede, og er veldig glad for det. Og så tapte vi en cupfinale da i forrige uke. Det var jo litt trist. Det hadde jo vært toppen av kransekaken. Og så neste år så er det nye mål, og da er det å prøve å gjenskape og kanskje prøve å ta det enda lenger i Europa. Fantastisk. Men Alexander, vi må jo på en måte litt sånn få høre litt om Alexander og hva din bakgrunn er. For det er ikke sikkert alle er like godt oppdatert som det vi er. Hvem er Alexander Strauss, og hva er din bakgrunn, og hvor er du nå, og hvilket seriegull er det vi egentlig snakker om? Ja, nei, altså, jeg er jo Alexander. Alexander Strauss er jo en enkel gutt fra Sandviken i Bergen. Er jo etter hvert begynt å bli voksen. Går jo fortsatt og lurer på hva jeg skal gjøre når jeg blir stor. Men så plutselig så ser jeg meg i speilet, og så ser jeg hvor grå jeg er blitt i på loftet det siste tiden. Så skjønner jeg jo at det nærmer meg. Nei, så jeg er 48 år. Har jobbet som fotballtrener nå siden 2010. Veldig først lokalt i moderklubben min. Var jeg i Bergen, som var på tredje nivå, eller fjerde nivå på det tidspunktet, på herresiden. Og så gikk jeg videre til Nasotra, som da var i andre divisjon, og vi hadde opprykt det til Obos-ligaen og trente de et år i Obos. Før jeg gikk til Strømsgodset, og var der i nesten 4 år som assistenttrener og toppspillerutvikler. Var det et lite stopp i Fredrikstad, en liten redningsaksjon som ikke gikk veien da. Før jeg dro tilbake til Bergen, og egentlig i 2018 jeg hadde mitt første år i kvinnefotball, hvor jeg da tok over Sandviken. Trente de et år før jeg gikk inn i NFF, og var der i et par år som landslagstrener for diverse landslag. Dro tilbake til Sandviken etter 2 år, når det var midt i pandemien, for det var vanskelig tid for oss som fotballtrener, i hvert fall når du trener landslag, og de fleste konkurransene du innebærer går på tvers av landegrenser, og alt var stengt ned. Så ble du litt lei, og du gikk og stanget hodet litt i veggen på kontorene. Så det at jeg ble veldig sugen på å komme meg ut på feltet igjen, og da var det å komme seg tilbake i klubbfotball. Så jeg gikk tilbake til Sandviken der i 2020-2021. Vi vant da siste året der, så gikk vi inn i Brann og ble Brann, og vi vant det dobbelt året etterpå. Men da reiser vi rett før sesongslutt til Bayern München.
hvor jeg får jobben som hovedtrener for kvinnelaget her. Og da reiser du ut i en helt annen verden, det må jeg ærlig innrømme. Det er noe helt annet. På mange områder. Vi hadde første sesongen, selvfølgelig første sesongen min var 22-23 sesongen her. Da vant vi ligagull og bonusliga. Og dette har vært min andre sesong, men da vant vi igjen bonusliga. Så det har vært to veldig hektiske år her, hvor jeg har vært så heldig å få lov til å spille på de største arenaene, om det er Camp Nou, eller om det er Allianz Arena, eller Emirates, eller i Frankfurt og i Wolfsburg, i mange steder hvor vi har møtt. Vi spiller for store publikum. I forrige uke så spilte vi cupfinale, da er det 50 000 i Köln som er på tribunen. Så kvinnefotball ute i Europa, vi snakker ofte hjemme om det toget går, det har gått for lenge siden, og vi må bare prøve å komme oss på riktig vogn og henge oss på hjemme. Jeg er veldig opptatt av norsk fotball og håper at vi hele tiden utvikler oss, men det er litt skremmende å se hvordan det er her ute hvis vi sammenligner det med det hjemme. Men så er det også selvfølgelig ressurser og budsjetter, og at vi har vel et budsjett på vårt kvinnelag her som er så topp 5 og tippeliggeren Eliteserien for herrer da, hjemme. Så det at ressursen er jo helt annerledes også. Men veldig, veldig privilegiert og kjempeglad for å være her. Jeg må jo si, du har jo kanskje vært litt sånn underkommunisert i media, vil jeg si, fordi at det har jo ikke vært en enorm mengde med fotballtrenere som har hatt så stor internasjonal suksess fra Norge. Nei, det som trener, så hvis vi tar det sånn helt sånn på troféer, så uten at jeg skal spille på min egen trompet, så er det vel kanskje Ronny Deila som litt suksess, eller har vunnet noen titler ute med Celtic og med Marvel i USA, så kan jeg jo alltid sånn relativt sett diskutere størrelsen på de ligaene, ja, det var jo på herresiden, men det er jo, jeg jobber jo i kvinnefotball, vi er jo ikke alltid like flinke til å ivareta det, selv om det er blitt veldig, veldig mye bedre. Men der er jo jeg sånn kritisk. Men det er jo sånn det bare er. Jeg er mest opptatt av at jeg får lov til å jobbe med hobbyen min, så jeg har drevet med siden jeg var 6 år, og nå lever jeg ganske godt av det, for å si det på den måten, og får lov til å gjøre det. Det er veldig, veldig privilegiert. Og om medier i Norge er veldig opptatt av det eller ikke, det er egentlig, det kommer ikke i første rekke for min del, men jeg tror jo at det er alle for det viktigste, det som jeg håper at norsk fotball i det hele tatt, i hvert fall det til seg med det, det er jo de referansene, folk som ja, meg, eller ja, vi kan snakke om Ronny her litt, eller Ole Gunnar Solskjær når han kommer hjem, altså de som har vært ute, liksom Ole Gunnar er vel kanskje den som har vært på størrelse på klubb da, og jobbe i en sånn klubb som jeg jobber i. Det er ikke så mange andre som har jobbet i den type størrelse på institusjoner da. Nei. Og det er de erfaringene du de tror jeg kan hjelpe veldig mange andre, i hvert fall når jeg reiser hjem om noen år, at den neste generasjonen som kommer opp av trenere kan, håper jeg at skal få dra nytte av de erfaringene som jeg har gjort, hvis interessen er der. Du, vi skal inn på det som kanskje er litt sånn inngangsspørsmålet vårt til temaen som vi har med fra gang til gang, og det naturlige første spørsmålet er jo det med relasjoner. Hva knytter du til begrepet relasjoner? Hva slags betydning har det for deg og livet ditt og karrieren din? Nei, altså relasjoner er jo alt. Det er jo først og fremst er det et veldig sånn stort begrep da. Men det er jo når du jobber med mennesker, og du jobber med prestasjoner, og du jobber med og de tingene, eller prestasjoner av grupper av mennesker, så er jo relasjoner alfa og omega. Jeg har sett mange gode fotballtrenere, da, hvis jeg skal ta den konteksten, som er fantastisk flinke på fag, men ikke så flinke på relasjonsbygging. Og da er det vanskelig å skape suksess. Og jeg har sett det omvendt, og kanskje ikke de skarpeste på faget, men ekstremt dyktig med mennesker og relasjoner, og lykkes veldig godt. Men,
Men det går jo på alle nivåer i livet. Altså, og det er ikke noe annerledes i de forskjellige miljøene. Jeg tror det er hvis du leder på en måte som du gjør som fotballtrener, som jeg gjør da, eller du er leder i næringslivet eller noe sånt, så er du helt avhengig av å sette et grunnlag for å skape relasjoner med de menneskene rundt deg. Og så er det forskjellige måter å gjøre det på, forskjellige nivåer, hvordan du ønsker at de relasjonene skal være. Men det relasjoner for meg er egentlig samspillet mellom mennesker for å få til noe. Det er det egentlig som skal kutte det ned til noe. Det handler om også familieliv. Altså, jeg må ha veldig god relasjon til min kone for at vi skal kunne oppdra to flotte barn som vi har fått, og til å bli ordentlige folk. Så må vi også ha en god relasjon. Og jeg er veldig opptatt av det. Veldig opptatt av Ja, da er du liksom midt i mitt gebet som parterapeut, vet du. Ja. Vi skal ikke bevege oss inn i den sfæren, tror jeg, for da blir Sander helt stressa. Men jeg må jo stille deg et oppfølgingsspørsmål, da. Fordi at når du har jobba med herrer, og du jobber med kvinner først i Norge og så i utlandet, så blir det naturlig også å spørre, merker du stor forskjell i forhold til hvordan du da på en måte tilnærmer deg dette, for både å bygge relasjon og utvikle kultur og skape en form for enhet som jobber mot felles mål? Nei, veldig lite på forskjell på kjønn, skal være ærlig. Det var noe som jeg var veldig sånn tydelig på når jeg tok steget da, eller for første gang gikk fra herrefotball til kvinnefotball. I lys av respekt for utøverne, og det er toppidrettsutøvere, så må ikke jeg endre min måte å lede på, min måte å være på, fordi at jeg endrer kjønn. Altså, jeg må respektere de på samme måte som jeg gjør hvis jeg jobber på. Jeg vil aldri endre meg som trener fordi at jeg jobber med et annet kjønn. Jeg har fått veldig mange spørsmål om akkurat det som du stiller der. Og noen er kanskje enige, noen er uenige, men for meg var det et veldig sånn viktig poeng når jeg gikk inn. Jeg kom fra godset rett før. Vi hadde for eksempel ganske etablerte tøffinger, da. Vi hadde Markus Pedersen, for eksempel, som var en utadvendt type, da, for å bruke den måten. Men fantastisk fotballspiller, men krevende på visse ting. Og jeg var veldig opptatt av at når jeg gikk inn i kvinnefotball, så måtte jeg kunne si det samme til de spillerne jeg trente der, som den direkte kommunikasjonen som du f.eks. har mot en Markus Pedersen på herre sin, eller en annen spiller, Gustav Valsvik eller hvem det måtte være som var i godset på den tiden. Men så det var litt av det, så der er det veldig liten forskjell når jeg var innad i Norge. Jeg syns det var større forskjell på hvordan du skaper de relasjonene, eller hvordan du bygger når du bytter land fra Norge til Tyskland. Det var mye større forskjell, mye større enn å bytte kjønn i Norge. Det var litt sånn overraskende på mange måter hvor store forskjeller det var. Altså, du vet jo alltid når du reiser til et sted at det er en annen kultur du kommer til, og du må tilpasse deg kulturen, og du må sitte dine ting sånn som du vil ha det og sånt. Men en del ting som i forhold til sånn som vi har det hjemme, altså iallfall sånn som veldig ofte lederstil er i Norge. Og sikkert i Skandinavia også, for jeg har en del skandinavere her også. Men i Tyskland så var det mye mer hierarkisk oppbygging. Og hvis du er uenig med den over deg i hierarkiet, så sier du det ikke, liksom. Mens vi er opptatt av at vi ønsker å få tilbakemeldinger hele tiden på hvordan vi kan gjøre ting bedre. Altså, bare for å ta ett eksempel. Så der har jeg brukt mye tid på å bygge ned alle disse her sperrene da, mellom de forskjellige posisjonene, så folk skal tørre å stå opp for det de mener, og si det de mener, og at vi skal skape utvikling sammen gjennom friksjon i en gruppe, uten at det er farlig. Og det tror jeg mange bommer på, da. Men da må du være trygg på deg sjøl. Det er veldig viktig. Du må være trygg på deg sjøl, og du må stole på din egen kompetanse i fag. Sånn at du tør å ta de friksjonene som det dukker opp hele veien, og ta de diskusjonene som kommer. Og så er jeg veldig opptatt av at hvis noen kommer med noe som også spilleren, og jeg inviterer de inn, som
kanskje ikke jeg har tenkt på alltid. For vi er jo ikke noe orakel, vi som fotballtrenere alltid. Vi har vårt perspektiv fra sidelinjen. Spillerne er alltid spillerne i situasjonen hele tiden. Og jeg tror det er ekstremt viktig å lytte til deres perspektiv. Og så forstår de fra sitt perspektiv. Og der tror jeg nok jeg er annerledes enn veldig mange av det de, eller det de har hatt før som trenere. Og det vi brukte litt tid på, eller vi brukte litt tid det første året på å skape den tryggheten. Det vil si hva du mener. Jeg vet ikke hvor mye du har fått med deg, du, men nå i det siste så hadde vi jo for noen uker eller måneder siden så hadde jo Magne Hoseth som var ferdig i Lyngby, og der ble du nevnt litt med at man ikke har det rette teamet, har han sagt i ettertid, og så har du nylig han som trente Haugesund, som der er jo noe ble nevnt om at han kanskje ikke hadde det teamet han ville ha, da. Så da lurer jeg liksom, nå fikk vi nettopp se det at du hentet Kjetil Lone fra Åsane, så kan jeg få høre litt om hvor du tenker den betydningen av å ha det riktige teamet rundt deg? Nei, det er jo helt vesentlig. Men jeg er veldig sånn når jeg henter Kjetil nå, så er jo det første jeg henter inn som jeg henter en til, men det er en internt i det våres i klubben også, som jeg henter inn. Men som egentlig jeg henter fra mitt forrige team, da, så er det Kjetil første gang. Men det var litt av premissen når jeg kom. Så vi diskuterte det veldig mye på forhånd. Og så tror jeg veldig på det at min jobb er å gjøre alle andre bedre. Hvis jeg sier det veldig enkelt. Og det gjelder spillere, men det gjelder vel så ofte teamet. Så jeg tror veldig på at hvis de er coachable til å skjønne og tenke den filosofien som jeg har, for det er jo det jeg ble hentet hit på i utgangspunktet, det er jo min leders filosofi og min måte å spille fotball på. Sant? Så det visste jo at ledelsen ville ha. Og selv så var det jo de kunne hente fra hele verden, men de hentet igjen fra Norge og toppserien. Så er det på bakgrunn av noe. Det er jo ikke bare for at jeg er hyggelig når de snakker med meg. Så det at jeg vet jo at det er det de vil ha, så jeg vet at det jeg står for, det er det klubben skal implementere. Og da er jo det veldig enkelt for det teamet som var. For jeg tok jo over egentlig hele teamet til han som var før meg. Men så hadde vi noen gode samtaler med det teamet, og jeg tror jo veldig på å gi folk mulighetene. Og de har vokst fantastisk gjennom. Det har vært en endring i denne sesongen. Men det var av andre årsaker enn at ikke det fungerte med teamet. Men jeg tror nok at det handler om å spille med åpne kort. De vet hvor myndigheten ligger. De vet hva jeg ønsker ut av de. Og så kan de velge selv om de vil være med på reisen eller ikke. Og så hvis noen sier at de er med på reisen og ikke er med på reisen, så er jo de fort ute. Såpass ærlig må vi være. Men jeg har ikke opplevd det nå. Og det tror jeg har litt med at jeg spiller med veldig åpne kort i forhold til at jeg tror på folk, da. Det er jo min litt sånn naive tilnærming. Jeg tror jo veldig ofte på at folk vil det beste. Altså. Og i et sånt miljø som vi er i, så vet vi at det er ingen av de assistentene som er her rundt meg og i mitt apparat her nå, er aktuelt for min jobb, hvis du forstår hva jeg mener. Sant? Så det tror jeg de klarer selv. Så da er det bare litt sånn at de må... Vi alle ønsker det samme. Vi alle ønsker jo suksess. Alle vil jo tjene på det, så det er jeg som sitter på premissen, og så har jeg også lært de måtene å tenke på, som jeg tenker, og ikke minst som jeg snakket om i sted i forhold til ledelsesfilosofi. For det er jo også en litt annerledes enn kanskje han som var forgjengeren min. Og jeg tror at de har blitt, jeg tror de har utviklet seg veldig. Vi snakker om spillere og lag, men støtteapparatet har utviklet seg fantastisk. Og vi har fortsatt en vei å gå på kommunikasjon, men vi kom veldig langt på to. Du nevnte jo litt det med premisser da, som du sa før du kom, og da ble jeg litt interessert, siden Magne Hoseth, han sa jo det at for han så ble det såpass stort steg opp at han følte han hadde såpass lyst til å ta det. Det blir jo litt sånn for deg, men hvis klubben da ikke hadde latt deg ta inn noen egne trenere og sånn, hadde du fortsatt gått på det da, eller hvordan du hadde stilt etter det? Jeg gjorde jo det første året, så
Så er det de endringene som vi gjør nå i apparatet. Det er jo bare basert på at jeg tror at det er sunt med endring da, hele veien. Det må være dynamikk, at det må være noen nye stemmer som kommer inn, og det må være litt nye. Derfor så henter vi inn og Kjetil vet hva vi har jobbet med før. Vi har lykkes bra sammen tidligere, og han var en veldig, veldig stor del av det. Jeg vet at han gjør meg bedre også, og derfor så var det veldig sånn trygt for meg å hente han i forhold til fotballfaget. Også de andre i apparatet er jo mere klubbmennesker da, som har jobbet i klubben i mange år. Men sånn som i forhold til den Hoseth-saken, sånn som jeg ser den utenifra, så har jo det ingenting med Magne Hoseth å gjøre. Den saken virker også ekstremt dårlig forarbeid fra Lyngby. Altså det er jo, hva skal du gjøre på 50 dager? Altså, greit at du kanskje, hvis du gjør noe feil i inngangen, så får du, det gjør vi alle. Altså ikke feil i inngangen, vi gjør alle feil i løpet av en trenerkarriere. Du må jo få muligheten til å endre det, og det virker jo. Jeg virker veldig amatørmessig enn de da. Jeg synes jo han kom egentlig ganske godt ut av det. Og så er det jo, du trener for et kvinnelag, og da er det jo, du må ta litt andre hensyn enn du kanskje må for et herrelag da. Og da lurer jeg litt sånn, når dere er herrer da, i teamet, kan det være en fordel å ha noen kvinner også i teamet som kan ha et litt annet perspektiv og se litt mer spilleren sitt? Ja, og det Hva har tror du? vi. Ja, det har vi. Jeg har en kvinnelig assistent, og så har vi har kvinner både i analyseavdelingen vår, og vi har kvinner i selvfølgelig medisinsk apparatet. Og så har jeg en assistent nå på neste år som er kvinne. Så det tror jeg er veldig, veldig viktig. Det tror jeg er ikke nødvendigvis bare viktig i kvinnefotball. Jeg tror det hadde også vært utviklet for herrefotball hvis de også hadde kvinner begge kjønn i et støtteapparat. Jeg tror det er mange unge menn, gode unge fotballspillere, som også har behov for et kvinnelig perspektiv på en del ting. Det tror jeg. Jeg tror på diversity, da, som vi sier på engelsk. Altså, det er jo litt sånn på ulikheter og det samspillet mellom diverse ulike. Så jeg tror ikke det er noe sånt, spesielt med at jeg trener en kvinnelag, og at jeg er en mann, at vi trenger kvinner fordi det er kvinnelag. Jeg tror det kan være like hensiktsmessig andre veien om. Vil du fortelle litt om hva slags hensyn du må ta for at du er herretrener for et kvinnelag da? Er det noen hensyn du må ta? Ja, så det er jo selvfølgelig de åpenbare. Altså, det er jo ikke sånn at jeg kan storme inn i garderoben etter en dårlig kamp uten at vi vet at enten de er ferdige med å stelle seg eller at ikke de begynner, sant? Så det er liksom, det er jo det sånne hensyn som åpenbart du må ta, så det er jo riktig, det er jo bare naturlig, det er jo ikke, det er jo, du blir ganske vant etter hvert, men det gjør noe med den dynamikken og med dette med at du får den direkte kommunikasjonen med en garderobe, at du kan gå rett inn og bare gjøre sånn og sånn og sånn, mens kvinner så må jeg, er alle kledd, er vi alle er før du går inn, sant? Altså det kan. Så det er jo de åpenbare. De andre tingene er mer sånn treningstilpassning, så ikke du tenker på når du kun jobber med herrefotball. Det er for eksempel at vi har jo et veldig stort medisinsk apparat her, sant? Og treningsmetodikken vår, altså syklusene våre, tar veldig hensyn til, ja, kvinner sin syklus, hvor de er i sine i forhold til menstruasjon og sånne ting, for da er du mer skadeutsatt, og de har forskjellige individuelle behov i de fasene der. Så der er nok vi kommet ganske mye lengre enn det vi bare kommet hjemme da. Men det er også sånne ting som du ikke tenker på når du trener herre, for eksempel. Du må tilpasse treningen litt etter det. Og så er det som en annen trener sa, at jeg trener kvinner, altså jeg trener ikke små menn, så du må tilpasse. Det er forskjellig biologi. Du må ta ansettet. Altså, det skjer jo at kvinner, de kan jo få unger i forhold til menn da, så hvordan er det liksom, si en av dine viktigste spillere da, blir gravid da, og så må du ta et hensyn som du kanskje ikke vil ta, blir feil å si, men i hvert fall det blir litt ugunstig for deg. Hva er sånn dine tanker om det? Jeg sier de får bare lov å bli gravid når overgangsvinduet åpner. Det er den eneste jeg sier. Det er regel, nei. Men fra spøk til alvor, nei, det er jo en realitet som vi har, og det lever jo vi, det må vi leve fint med, og selvfølgelig
Du har jo ikke det største du opplever i livet, er jo å få barn. Og jeg ville jo aldri ha Når folk har opplevd at spillere blir gravide, så er jo det ingenting annet enn lykkeønskninger, og at det er en fantastisk det er større enn fotball, for å si det sånn. Så det ville vært veldig egoistisk av meg å bli grinete fordi at noen blir gravid. Det gjør jeg ikke. Det er bare en realitet som vi må leve med, som du ikke i like stor grad opplever på herresiden, siden at naturlig nok, det er ikke vi menn som bærer frem barna. Har dere en sånn god, åpen kommunikasjon sammen om sånne tema, eller? Unnskyld, det første du sa. Har dere en åpen dialog, liksom, om det her? Eller hvordan er dette? Nei, altså, det er ikke tema. Nei. Det skjer når det skjer, og så når det skjer, så fikser vi det. Men det er sånn lignende sånne tema som gjelder kvinner og ikke menn. Hvordan har dere noe åpen Ja, veldig dialog om åpen på Ja da, der er vi veldig på. Sånn med dette som går på Spesielt dette med menstruasjon og syklus, og der er de spillerne veldig åpne. Og der har vi veldig sånn tillitsforhold oss imellom, at de rapporterer inn når de har sine perioder, og hvor de er i syklusen, og hvilke plager de normalt sett har. Og det vet jo vi etter hvert, for det har jo vi kartlagt og dokumentert og arkivert. Så vi vet jo at noen spillere kanskje får veldig ryggproblemer dagen før de skal ha menstruasjonen sin. Sant? Ok, da tar vi hensyn til de individuelt i treningen. Vi vet at noen blir veldig stram i hamstringene eller på forside lår i de første dagene eller av perioden sin. Så da må vi ta hensyn til det. Også på sånne skjer. For der gjør vi veldig individuelt. Vi har forskjellige Alle kroppene reagerer på forskjellige på de tingene. Dette har jo vi sånn av egen praksis veldig liten erfaring med, men vi har jo en del forskning på det etter hvert. Sånn. Vi har jo folk som er eksperter på det, som jobber her. Så vi prøver å ta veldig hensyn til det. Skal jeg komme med en liten potensiell rant, og så får du bare kneppe meg ned, Alexander, hvis jeg tar fullstendig feil. Men når jeg sitter og hører på deg nå, så får jeg to tanker i hodet. Det ene er at du virker for meg som en veldig moderne fotballtrener. Og da tenker jeg ikke bare i forhold til at du er kvinnetrener nå, men jeg tenker litt sånn i forhold til å tenke toppidrettsutøvere fremfor kjønn, i forhold til å ha en respekt og en ydmykhet i forhold til at det er veldig kulturforskjell mellom land. Og også det du egentlig nå sitter og beskriver i forhold til det med, jeg på mange måter kan kalle kvinnehelse, da. At du tar hensyn til biologi, uansett om det er menn eller kvinner òg, i forhold til hvordan en møter toppidrettsutøverne og prøver å maksimere sånn at de skal få mest ut av sin karriere, og klubben får mest mulig ut av det potensialet de har i stallen. Og for meg høres det ut som, for nå har jo jeg levd såpass lenge da, at det skal ikke så langt tilbake i tid, tror jeg, før du ikke har den type fotballtrenere i kvinnefotballen. Og jeg syns jo generelt sett òg at det er veldig sprikende hvor dyktige en del fotballtrenere, i hvert fall hvis du ser på de som er 50 pluss, klarer på en måte å tilegne seg den nye, moderne fotballforståelsen av individuell tilpasning og individuell trening. Vi er så opptatt av å tenke lag, vi er så opptatt av å tenke relasjon, vi er så opptatt av å tenke disse her 4-4-2 og alt det som på en måte var for 20 år siden. Så har jo verden gått utrolig fort fremover. Og du slår meg jo litt sånn som en slags eksponent, på samme måte som en annen bergenser som er veldig vinnende, Kjetil Knutsen, som er veldig flink til å trekke fram det her helhetsperspektivet når en skal jobbe med en fotballklubb eller en fotballag og utvikle en hel kultur. Og jeg tror her er det utrolig mye også for andre arbeidsgivere i andre typer kontekster, og lære noe av fotballen og måten du formidler på, hvordan en tilpasser det til hver enkelt, sånn at hver enkelt skal få maks ut av sitt potensial. Hva tenker du om det? Jo, først og fremst takk for en del av de tilbakemeldingene der. Ja, jeg tror vi er i hvert fall opptatt av det. Så får andre bedømme om det. Men har det gått ok de siste årene, da, sånn prestasjonsmessig? Men jeg tror jo dette er jo Jeg er veldig opptatt av å speile samfunnet, altså i forhold til hvordan du leder. Sant? Altså, nå er jo jeg, som jeg sa, 48. Jeg blir 49 litt senere i år. Spilte vel min siste år Jeg spilte egentlig ganske lenge, til jeg var 34. Så jeg prøver egentlig å tenke tilbake til når jeg var, la oss si, midten av 20-årene, da.
Så begynner det å bli noen og 20 år siden, altså så på 90-tallet. Slutten av 90-tallet, da. Jeg kan aldri lede den generasjonen som jeg leder, på samme måte som jeg ble ledet av mine trenere, hvis du forstår. Vi hadde en helt annen opplæring. Altså, vi er jo så vant til at vi tiltalte lærerne på skolen med etternavn. Sant? Det var jo herr og fru og, sant? Altså, på, når jeg vokste opp. Nå er de på fornavn, og det er bare en del av samfunnets utvikling. Det gjør at spillerne og ungdommen, når de vokser opp, spesielt i Norge, tror jeg, for det er litt annerledes her i Tyskland, så tror jeg de har et annet forhold til autoriteter enn det som vår generasjon kanskje hadde da. Og det må jeg adaptere meg til. Jeg kan ikke forvente at alle skal tilpasse seg en trenerstil som jeg lærte når jeg spilte på 90-tallet. Jeg tror veldig på at jeg må tilpasse meg de som presterer, eller skal prestere. Så jeg sier at trenere blir ofte for mye vektlagt da, i forhold til gode prestasjoner og dårlige prestasjoner. Vi har ikke spilt et minutt, men vi fasiliterer. Og det er det vi gjør, det er det jeg fasiliterer. Jeg kommer med hvordan vi skal spille, og hvordan vi ønsker en filosofi på det, og vi har prinsipper i spillet vårt, og hvordan vi skal løse kamper med kampplaner og backup-planer og plan C og alt mulig. Alle de tingene fasiliterer jeg, og så trener vi på det, og så er det de som skal gjøre jobben. Ofte så blir jo trenere idiotforklart eller geniforklart, egentlig for at en spiller bommer på en stor sjanse eller skårer på en stor sjanse. Sant? Mens det har ingenting med kompetansen til treneren å gjøre, og det av og til så lykkes du, av og til lykkes du ikke. Og derfor så blir jeg veldig sånn, av og til, nå har jeg jo vært heldig å få noen sånne utmerkelser selv også, da. Men det er jo for meg sånn, sporer vi litt av her, men det er liksom betegnet på for eksempel trenerpriser, da, årets trener i Norge, og hva det måtte være. Det er jo veldig sjelden at du har et lag som blir nummer 8 på tabellen som får den prisen. Mens forutsetningene for eksempel meg i Bayern München kontra en som trener Werder Bremen, da, så har vi forskjellige ressurser og forskjellige forutsetninger for å lykkes. Så han kan gjøre en vel så god jobb som meg og bli nummer 6 hvis han blir nummer 6, men det får jo aldri det samme. Og der synes jeg ofte at media, alle det blir så veldig enkelt. Sånn som Kjetil, som du nevnte her, som er en god venn av meg, og vi har noe vi kjenner godt fra Bergen og alt mulig, så har han gjort en jævlig god jobb, unnskyld uttrykket, men han har gjort en fantastisk god jobb sammen med Morten og sammen med hele apparatet der oppe, og bygget opp det. Men nå har jo de beste forutsetningene hvert år til å være best, sammen som Molde, altså i forhold til det. Nå er det andre, jeg synes Fredrikstad har startet veldig bra, og det er en kjempeprestasjon hvis de kan holde koken oppe. Kristiansund er spennende. Og der synes du i sånne miljøer, når du må se på forutsetningene. Men tilbake til, for å komme inn igjen på der vi var da, så tror jeg nok at det handler rett og slett at du må, jeg tror veldig på å tilpasse deg utøverne, og adaptere deg til den gruppen du leder. Selvfølgelig med dine prinsipper og det du ønsker å få til. Jeg kaller det ofte den skjulte revolusjonen. Det er at jeg får igjennom de tingene som jeg ønsker, men jeg gjør det på en måte så jeg ikke føler at det er veldig mange endringer. For endringer er vi veldig mange ofte generelt litt skeptiske til, i hvert fall hvis du er i en god posisjon før endringene kommer. Men det betyr ikke at du nødvendigvis kommer i en dårlig posisjon, men du må kanskje bare endre deg litt i forhold til ny lederstil og en ny måte å jobbe på. Men jeg tror veldig på det at generasjoner du må, du, så du, så du, så du leder eller så du arbeider med, du må som leder, når du begynner etter hvert å bli voksen da, og kanskje trent et par generasjoner, så må du hele tiden være opptatt av at du ønsker at du må tilpasse deg de du skal lede. For hvis ikke, så bryr du deg evinnelig, utrolig dårlig uttrykk å miste garderoben, men det er jo noe i det da. Altså, det er mer det at du er dønn avhengig av at de du trener og de du leder, tror på deg. Og da må du spille på lag, da, som jeg alltid kaller det. Ja, og det er jo det som gjerne kjennetegner de beste lederne, da, at de evner den tilpasningen samtidig som de har den naturlige autoriteten. Men jeg er jo helt enig med deg i forhold til det med at
ting blir veldig forenkla i media. Jeg har jo hatt noen trefninger med en del journalister, og der de sier at det ikke er interessant å gå i dybden fotballfaglig, for folk er ikke interessert i å lese så mye. Så det blir mye enkle overskrifter og sånn. Men kvinnefotball får jo ikke den store oppmerksomheten i media. Litt mer enn før, men fortsatt ikke den store oppmerksomheten. Spalten presenteres i samarbeid med Jæren Sparebank. Det er som vi sier det på Jæren. Det er jabbene som drar. Men nei, for jeg var litt sånn inne i det med media og kvinnefotballen. Fordi at kvinnefotballen får jo fortsatt ikke veldig mye oppmerksomhet i forhold til herrefotball. Men du var inne på det med hva slags, altså du er opptatt av norsk fotball og toget har gått, og hvilken vogn skal vi på? Og tenker når du er ute nå da, og får den erfaringen du får, hvis du skal tenke litt sånn norsk kvinnefotball, da, hva tror du er de viktigste stegene for litt sånn utviklingsmessig, både på individnivå, klubbnivå og fotballen i Norge som helhet, for at vi skal i hvert fall nærme oss internasjonal målestokk igjen? Oh, stort spørsmål. Og jeg er veldig understreket, og jeg har veldig respekt for at det er mange som jobber med det, og det er veldig vanskelig og komplekst. Men jeg syns at det er betegnende for interessen, den virkelige interessen, når vi ser at det egentlig, hvis vi er dønn ærlig, kun er Brann som har fått til en veldig god integrasjonsprosess av et kvinnelag. Jeg sitter utenfra nå og de siste par årene har gjort det og ser inn. Jeg ser Lillestrøm har vært totalt avvisende. De ønsker det ikke å integrere det LSK kvinner i Lillestrøm. Rosenborg så virker det som det har vært Og nå er jeg bare dønn ærlig, dette er bare inntrykket satt utenfra. Jeg vet veldig lite om det, men det virker jo som det er venstrehånd. At dette er noe de føler de må. Vålerenga har jo også egentlig bare De har driver egentlig sitt eget i klubben. Altså, hvis det ikke tar helt feil, så er vel kvinnelaget lagt inn under Redde. Har det iallfall vært gjort tidligere, ikke under toppfotball i Vålerenga. Men poenget mitt er det at jeg tror at veldig mange er redd, og det er økonomiske hensyn. Du tar inn et kvinnelag, så koster det penger. Og det kommer til å gå utover herrene sine budsjett, og det blir sånn veldig sånn skremselspropaganda rundt det da fra motstanderen ute av øynene. I Bergen så ser du at de har forstått at det er ikke et kvinnelag, kommer jo ikke til å ta av kaken. De gjør bare kaken mye større. Og det har jo vært Det var jo noe som, for jeg var jo i den prosessen når Sandviken gikk inn i Brann sjøl. Så det jeg tror at de veldig tidlig oppfattet det. Da. At det var ekstrem forståelse for det at ok, hvis vi gjør dette, så vil alle tjene på det. Istedenfor å være skeptisk i utgangspunktet. Og det gjør at Brann Vet jo ikke om de vinner ligaen i år eller noe sånt. Men du ser jo at de trekker jo klart flest folk. Det er klart størst oppslutning rundt det. Og da får du mest mediedekning, som de også har klart å få etter hvert. Så jeg tror at de tingene der er vi veldig vi er litt sånn, og det ser vi her ute også. Det er jo liksom det er jo ikke sånn at jeg tror dette vet jeg ikke, men jeg tipper jo at vi tjener jo ikke inn alle de pengene til det budsjettet som jeg pratet om i sted sjøl. Vi blir men sikkert subsidiert litt fra herres side, men vi tjener ganske mye penger inn etter hvert. Men klubben ser på det som en verdi. Ekstrem verdi at kvinner lykkes. Og det er jo som jeg sier, vi spilte cupfinale forrige uke, og det er utsolgt på Köln sin herrearena, som tar 45.000 for en kvinnelig cupfinale. Og det er ikke det på Ullevål når det er norsk cupfinale, og vi sier cupfinale stort. Så jeg tror at oppslutning er det første. Du må få folk på kampene, ikke kun i Bergen. Så må du få folk til å komme på kamper. Nå ser jeg at i Bodø er det litt oppslutning på nest øverste nivå. Hadde vært bra i starten. Men det er jo Jeg vet ikke nå. Jeg syns jo at det har vært lite på de landskampene som har vært spilt nå i vinter og vår. Også hjemme. På hjemmebane mot Finland. Så det var ikke full på Ullevål da heller. Men
Poenget mitt er at vi må få oppslutning som gjenskaper interesse i markedet, som gjør at det genereres mer penger inn. Jeg tror det er for enkelt å alltid peke på at NFF må komme med tilskudd og må gjøre en tiltak. Jeg tror at etter hvert så må klubber satse, og de må gå inn, og de må bygge organisasjoner, og de må bygge sitt eget marked. Det er det eneste som kommer til å gjøre det bærekraftig. Og da håper jeg at folk rundt i det ganske land støtter opp, for det er noe annet i 2024 enn det kanskje var i 2004 eller 1994. Altså fotball er helt, det er høyt nivå hvis du klarer å ikke sammenligne hele tiden. For det er det største motstanden vi har som jobber i kvinnefotball, er jo at den største motstanden vi har er sammenligningen på herrefotball. Det er helt uvesentlig. Spiller vi med Bayern München sitt damelag mot et tredje divisjonslag i Norge, eller sikkert fjerde divisjonslag også, så taper vi. Sikkert kraftig også. Men det er to forskjellige idretter, du kan ikke sammenligne det. Og det synes jeg av og til blir veldig urettferdig. For det synes jeg veldig ofte vi gjør i fotball, men vi sammenligner veldig sjeldent med langrennsløpere på herresiden og på kvinnesiden. De går litt fortere herrene og der, for å si det på den måten. Men det er liksom fotball, så det er blitt et sånn bit. Og hvis du skaper den interessen, så kommer mediene på banen. De har et veldig stort ansvar. Jeg synes TV 2 gjør en veldig god jobb nå og prøver å løfte det, og det må jeg være ærlig på at jeg synes det er veldig bra. Og så er vi avhengig til å få resultater. Du kommer ikke utenom det. Og de siste årene så har resultatene vært for dårlig. På klubb og på landslag. Brann gjorde det ok i Champions League, og fikk en reise som var veldig viktig for de å få norsk fotball med de motstanderne de også fikk på veien, men de fikk en mulighet til å komme seg til kvartfinalen. Og det var fantastisk for norsk fotball, og det var veldig viktig for norsk fotball, for det gjør noe med poengene du får på diverse rankinglister som gjør at du kan få beholde to plasser i Champions League, for eksempel. Men vi er avhengig av at landslaget presterer nå. Og det har gått for lang tid nå uten at de har levert. Og de har gått nok lag til å prestere. Først og fremst så må jeg bare si at jeg synes du hadde meget gode refleksjoner der. Men det skal jeg øve til. Jeg har hatt et fag på skolen nå i år faktisk, og da var vi liksom, vi snakket litt om ikke hva som man kan gjøre i en damefotball mer attraktivt å se på, men at man kan liksom ikke sammenligne herrefotball og damefotball med at for eksempel at kvinnefotballen har for store mål, for store baller, og litt for store bane, og litt sånn var vi inne på. Har du vært inne på tanken av noen av dette, eller for noe som kanskje kunne gjort det mer interessant å se på? Ja, jeg synes ikke vi skal være redde for å ta diskusjoner på alt, skal være helt ærlig. Jeg synes at også vi som gjør altså, kvinnefotball forkjempere, vi må også være åpne og ærlige på å ta litt diskusjoner uten at vi blir støtt eventuelt av at det kommer en forslag opp. Nå synes finner jeg idretten så interessant allikevel, at for meg så personlig så har jeg ikke noe sånn behov for å gjøre det mer interessant, hvis du forstår. Jeg synes at det er interessant, veldig bra produkt, og vi ser jo det ute, det er ikke noe som spør hvor interessant det er når vi spiller på Allianz Arena i Champions League og vi har 40.000, eller vi spiller foran 70.000 i Barcelona. Det er interesse andre steder, så hvorfor har vi denne diskusjonen veldig ofte i Norge? Det forstår jeg ikke, men det er et norsk fenomen, de diskusjonene. I Tyskland møter ikke vi det samme, disse spillene mine er jo superstjerne. Så vi da lurer på av og til hvorfor spillere vil reise ut av Norge hvis ikke de er fast på laget i en stor klubb ute i utlandet. Så kan jeg fortelle deg at verden er helt annerledes hvis de kommer her til oss, og de fasilitetene de har, og ressursene de har rundt seg, og alt mulig, og oppslutningen de får fra fra fans. De er superstjerner. Det er annerledes, med all respekt. Jeg har vært der selv og spilt på en 80-tilskuere, om det har vært i Arna, eller om det har vært på Avaldsnes, eller hvor det må være. Altså det er noe annet å reise rundt i Tyskland og spille. I hvert fall, nå er det med bare München, så er det annerledes. Men så jeg tror jo at produktet i seg selv er interessant. Jeg tror det, for meg er det jo det, så får jo andre svare på seg selv. Men det er jo en kjensgjerning, så kommer ikke utenom at en herrekeeper
jeg vet ikke hva, men si at en herrekeeper fort er over 1,90, da, så er mellom 1,90 og 2 meter. Og en damekeeper er mellom 1,70 og 1,80. Og de skal dekke det samme området i et like stort mål. Så er jo det, så synes jeg ofte at kvinnelige keeper sine prestasjoner er ofte større enn det de får kredit for at de er. Altså ofte blir det, de har en vanskeligere jobb enn herrekeeper. Hvis det var bare for å svare litt på det spørsmålet ditt. Hvis jeg kan fortsette litt med hva som kan bli bedre her nå. Vet ikke jeg helt hvordan det er med Tyskland og rekruttering av unge fotballspillere. Hvordan er det i forhold til Norge, og hva er det eventuelt Norge kan gjøre for at det skal bli bedre, tror du? Nei, men altså i Tyskland, det er ganske likt da. Altså det er mange ting vi var mye bedre på i Norge enn vi i Tyskland på spillerutvikling. For eksempel samspill mellom skolevesenet og toppklubbene. Der var vi, min opplevelse at i Brann så var vi mye, kom mye, mye lengre enn det de er kommet her. Så når du har skoler som toppidrettsgymnaser, du har NTG og du har Vang og du har disse her, så gjør det mulig å ha en satse som en eliteutøver samtidig som du gjennomfører skolegangen. Der er de mye mer hva skal jeg si, mye mer konvensjonell her nede da. At det er mer gammeldags. Så vi har spillere som er unge som spiller U20 landslag til Tyskland og spiller på det VM og spiller bonusliga for oss. Som liksom ikke vi nødvendigvis har på trening hver eneste økt i uken, fordi de må bare på skolen, hvis du skjønner. Så, så jeg tror at det er masse, vi er veldig, for, veldig forsiktige med å undergrave oss selv hjemme på byen. Jeg tror det er veldig mye som er bra i norsk fotball, vi har kommet ganske langt. Jeg tror det går, jeg synes det er litt sånn varm potet da, men det er jo liksom, jeg tror kanskje mange klubber da, som satser både på jenter og på gutter, kan stille seg spørsmål, dette vet jeg ikke, men det er bare en refleksjon som jeg noen ganger har gjort da. Hvor mye ressurser ligger det inn i dyktige trenere på unge jenter til de gjør på unge gutter? Og så er det også et veldig stort og komplekst spørsmål. Hvis du skal være veldig kynisk, så er det liksom, hvis du da er i en toppklubb i Norge, så hvis du har et ungt lag, og hvis du får frem en spiller der til A-laget, så du kanskje kan selge ut av utlandet for 20 millioner da, så er det bedre butikk i det enn å utvikle igjen, for det markedet ikke opp og går på samme måte, altså det er ikke de samme overgangssummene, så det forstår jeg, men jeg tror hvis du skal bli bedre, så tror jeg jo det er jo en ting som du kan se på, hvordan ressurssetter du akademier på jentesiden og guttesiden, om du gjør det samme. Jeg måtte litt tilbake igjen, altså du trente jo herrelag før, så da må jeg spørre deg, altså er det et ønske for deg at du skal tilbake igjen til herrefotballen, eller synes du det er mer tilfredsstillende å bygge lag på kvinnesiden? Det er for meg, det er helt likegyldig til. Altså for å si det rett ut, jeg trives veldig godt med det jeg gjør nå, men jeg hadde trivdes like godt hvis jeg hadde gått til en herrelag, og jeg tror at jeg kan gjøre begge deler like bra. Jeg tror ofte blir du litt påsatt da. At det er kvinnetrener og herretrener, så det er liksom, jeg kan ikke nevne klubber, men nå trener jeg jo en av de største klubbene i verden og jobber, og her er jo kvinnefotball så til veldig høyt, så jeg sitter og møter med Oli Hønes, og jeg sitter og møter med Thomas Tuchel og Nagelsmann for han, og vi er veldig sånn tett på herre- og kvinnesiden, og de er veldig opptatt av kvinnelaget her, men det har vært, jeg har hatt henvendelser nå når jeg har vært i kontraktsforhandlinger her fra andre store klubber ute i Europa og i USA. Men jeg tror det blir veldig fort påsatt, for det er ikke så mye jeg hører fra herreklubber om det på nivå 1, 2 eller 3, ja, men liksom for hos hovedtrener. Så det er noe bare sånn, men jeg tror jo at jeg tror ikke det er noe, for det er ledelse det går på mest, og det er, for meg så leder du mennesker, og du leder kvinner eller menn på samme måte. Det tror jeg ikke er noe stor forskjell på. Men spørsmålet ditt om det er noe som jeg trakter etter. Det kan godt være på et tidspunkt, men jeg er mer opptatt av at det er et godt prosjekt enn om det er kvinner eller menn. Ja, godt svar.
Jeg synes det kan være litt vanskelig å svare hvordan jeg skal formulere det her spørsmålet, men ut ifra det du har sagt i dag, så synes jeg at det virker som at du har ganske god kontroll på herrefotballen òg. Så da lurer jeg litt sånn Altså, hvis du tenker den generelle fotballsupporteren, da, så ser jo de stort sett på herrefotball og ikke like mye på kvinnefotball. Så Ja. du som Altså, den herre fotballtrener, det ser jo stort sett på herre og ikke så mye på kvinne, som jeg sa. Så da blir det sånn, hvordan blir det for deg også kombinere både kvinne- og herrefotball. Så du har jo like mange timer i døgnet som alle oss andre, og så samtidig som at du skal holde deg oppdatert og så videre, om du skjønner hvor jeg vil henne. Ja, men jeg er jo interessert i fotball, så jeg ser jo alt. Så bor jeg ofte alene i Tyskland, så jeg ser jo alt. Jeg ser jo hver eneste eliteserierunde. Jeg ser toppserierunden der fra Norge, så jeg ser alt. Jeg ser veldig mye europeisk fotball, både på kvinne- og herresiden. Men nå er jo jeg selvfølgelig i arbeidet mitt, så jeg er veldig opptatt av Bundesliga kvinner, for å si det på den måten. Men når jeg flytter til Tyskland, så er jeg veldig mye mer Bundesliga enn jeg gjorde før, når vi er veldig opptatt av engelsk fotball i Norge. Så jeg ser jo det, og det. Men ja, nei, så jeg ser begge deler veldig mye. Men jeg klarer å se det med to forskjellige briller, da. Sånn i fortsetter det sånn som du snakket om med vanlig supporter. Jeg ser kvinnefotball som kvinnefotball og herrefotball som herrefotball. For det at begge deler er fotball, men det er noen vesentlige forskjeller, sånn som går på romforhold. Timing inn i rom, ut av rom. Det er en del sånne ting som er litt annerledes. Og farten er jo selvfølgelig høyere på herresiden. Selv om farten i kvinnefotball er mye, mye høyere nå enn den var bare for 4-5 år siden jeg kom inn i det. Så jeg er nok oppdatert på begge deler, ja. Og jeg er veldig opptatt av begge deler. Og det er veldig mange herrelag vi henter inspirasjon fra til hvordan vi utvikler vår måte å spille fotball på. Så de tingene går an å gjøre, men du må tilpasse deg til oss. Du, Aleksander, det her er utrolig gull. Jeg syns det er utrolig kjekt å høre på deg. Jeg har nødt til å på en måte litt sånn spørre deg om et spørsmål som jeg har brent litt inne med før vi begynner å nærme oss en avrunding. Og det handler litt om det mentale aspektet i fotball, da. Fordi det er jo noe som er en av de tingene vi har søkt å prøve å løfte fram og se litt mer rundt. Og veldig mange av de vi har hatt inne, har jo hatt et ønske om mer fokus på det, eller har sine egne mentaltrenere, eller har gjerne òg begynt å løfte det fram i sine klubber. Jeg skulle si nesten regne med at i Tyskland så er det mye fokus på det mentale. Men jeg må jo spørre deg som et åpent spørsmål først, og så vil jeg lyst til å spørre deg hva du tenker rundt det, og betydningen av det, og hvordan du jobber med det. Ja, jo, vi har jo selvfølgelig vi har to trenere som mentaltrenere i mitt team. Så en som jobber med de yngste, og en som jobber egentlig bare med førstelaget. På veldig høyt nivå, han som jeg har med meg her. Dette er jo, på det nivået vi er på, så er jo dette veldig ofte de avgjørende faktorene. Men jeg er veldig opptatt av at også den delen av det kan ikke være fritt, hvis du forstår hva jeg mener. Altså, det må være sporet inn på vårt arbeid. Jeg er veldig opptatt av at når jeg tok inn en i mitt team i fjor, jeg hentet en ny en da, så må jeg være opptatt av at han må forstå idretten. Han må komme fra idrett, han må forstå idrett, han må forstå hva vi står i. Trenger ikke være fotball, men han må forstå presset som jentene står i hele tiden. For det er veldig stort press. Det er noe helt annet enn det jeg var vant til hjemme. I hvert fall i Bayern München, hvor du er forventet å vinne hver eneste fotballkamp du spiller. Jeg syns det er veldig viktig. Og vi har hatt, uten at jeg går veldig mye inn på det, men vi har hatt hendelser her som det har vært helt avgjørende at vi har ressurser på de tingene, på det området der. For jeg anser meg selv som en veldig god psykolog. Men jeg er jo ikke klinisk psykolog, for å si det på den måten. Jeg er god motivator, jeg tror jeg kan forstå folk, jeg tror jeg kan
hjelpe folk. Men jeg er jo ikke, jeg har veldig respekt for når det går utenfor de grensene hvor jeg føler at jeg kan ha kontroll på seg. Men det må være en balanse der. Det kan ikke bare, du kan ikke ha mentale trenere som kun blir skuldre og gråte på for folk som er skuffet over at ikke de får spille eller ikke får det sånn som de vil. Altid. Så det må være brygget på en riktig måte. Men jeg tror det er veldig viktig. Og vi hadde veldig mye, jobbet veldig mye med det i vinter. Med mentaltrenere, mye workshops på dette med å forstå hva som skal til for å skape det som vi kaller high performance environments. Altså dette, altså hvordan vi skal kunne vinne og vinne igjen og vinne igjen og bli det laget, og hva det krever av en gruppe, hvor du noen gang må, og vi er veldig avhengig av å ha de rette folkene i bussen og de feile folkene ut av bussen hele tiden. Og jeg er veldig opptatt av det, så jeg sier at det er jo fra Collins, veldig sånn referanse fra han da, som sa det at det viktigste er å få de rette folkene ombord i bussen, og så når du først får de ombord i bussen, så kan du finne litt, så kan du plassere de riktige setene, men du må ha de feile folkene ut av bussen, og det må aldri gå på vei, det må aldri gå på bekostning av det da. Altså jeg tror at det, men å skape den forståelsen, det som vi kaller for rage to perform, altså den sulten til hele tiden å prestere, det tror jeg vi har jobbet veldig, eller jeg vet jo at vi har jobbet veldig mye med det, framfor sånn som denne kom inn, at de var ikke alltid så opptatt av prestasjonen, bare hva som sto på resultatet til slutt, om de vant eller tapte. Hvis du vant, så var alt fint. Om du hadde vært drita dårlig, så var alt flott. Tapte du, og du var fantastisk, så var alt natt. Så du måtte, så vi har snudd veldig mye på dette, at vi klarer å være mer kritiske oss selv, selv om vi vinner, så vi prøver hele tiden da. Så vi sier hele tiden, vi spiller kun mot oss selv, vi konkurrerer kun mot oss selv, aldri motstander for oss. Å skape den mentaliteten og den kulturen, der er jeg veldig avhengig av folk til å liksom løfte frem mine filosofier. Men det er vel egentlig det det koker til. Altså, når jeg har spilt mennesker inne med kompetanse på dette området, så er det veldig viktig at de forstår min filosofi og det jeg tenker, sånn at de kan hjelpe meg å forsterke det med spillerne når de samler det, så når de jobber sammen med de. For hvis ikke, så kan det bli fort bli rotet. Jeg synes det var et veldig bra svar, og egentlig en fin måte å runde litt ned på, tror jeg. Hvis det begynner å åpne opp nå, så blir vi sittende en time til, og da blir sammen så vanskelig å ha med å gjøre. Men Alexander, jeg må si, det her har vært en utrolig kjekk og læringsrik episode for min del, både for å høre litt sånn livet som fotballtrener i en stor klubb som Bayern München, ikke minst, men også litt sånn moderne tanker rundt både kvinner og herre fotball. Hvordan har det vært å være med oss i denne podden? Det har vært veldig hyggelig, først og fremst. Litt annerledes enn de andre podcastene jeg har vært med på. Det synes jeg er veldig kjekt. Vi snakker litt om andre ting enn kun 4-4-2 eller 3-4-3 eller hva det måtte være, om presse høyt eller lavt. Og det synes jeg var veldig givende for meg å dele litt av kanskje de viktigere tingene i, og litt annet perspektiv. For det er ingen, jeg synes ofte at, og dette er jo litt sånn til unge trenere da, så litt sånn mitt, jeg har vært der selv, og jeg føler meg ikke gammel, men jeg er kanskje sånn midt i høyene nå. Jeg er ikke blant de eldste, men jeg er ikke blant de yngste lenger. Men det er å forstå at det handler om mye, mye mer enn faget, fotball. Å være i ledelse av større klubber, altså store klubber. Apparat, nå har jeg folk til å gjøre ting som i Norge jeg ikke, så jeg måtte gjøre selv, men jeg har flinke folk som kan gjøre det, utføre det, men jeg må passe på å holde alle trådene sammen. Jeg må passe på at folk trives og folk har det bra på jobb hver eneste dag. Det er en veldig viktig del av jobben hvis du skal skape prestasjonskultur. Og det er liksom som jeg sier her til våre spillere, det er jo, jeg coacher ikke energi. Jeg coacher ikke sånne ord som jeg ikke liker i fotball. Energi og motivasjon, og i dag var vi ikke helt der. Og så det blir veldig sånn ulle uttrykk. Og det sier jeg til spillere, det er jeg ferdig med. Når du kommer her, så er det en given. Altså. Det må være det. Og så skal vi hjelpe deg å bli bedre der. Spiller i vårt lag. Og det tror jeg er sånn viktig sånn take-home for hvis folk hører på den podcasten, er liksom det å forstå helheten. Ikke bare at vi må
Vi må være gode i de og de fasene i spillet. Det kommer i tillegg, det er også given. Men det er et større perspektiv hvis du ønsker å lede de største da, klubbene. Om det er på kvinnesiden eller på herresiden, så er det er ganske mange ting du må ta tak i. Mange ting som du på ledelsesnivå som er veldig, veldig viktig. Så. For det er veldig, veldig høy fotballkompetanse hjemme i Norge. Jeg tror at det er veldig viktig at folk tar tak i den biten av sin trenerkarriere. Da syns jeg egentlig at du har svart at hele vår eksistensformål med denne podkasten har blitt oppfylt i denne timen. Ja, men så hyggelig. Du, det var helt nydelig. Da, Sander, har du noen oppfordringer som alltid til våre kjære lyttere? Ja, det må bli å abonnere på der du lytter til podkast, og så må det bli å følge oss på sosiale medier. Du, Aleksander, hjertelig tusen takk for at du har vært med oss. Vi setter utrolig stor pris på det. Lykke til med siste kamp, og så får du kanskje ønske god ferie etter det. Ja da, da skal jeg først gjøre en jobb. Jeg er sånn teknisk observatør for UEFA på Champions League-finalen, så jeg skal først gjøre en jobb for de, og så er det ferie etter det. Helt nydelig. Da må Ja. du pleie dine egne relasjoner etterpå. Det må jeg gjøre da, det er viktig. Må ikke glemme det. Nei. Flott. Supert. Da sier vi takk for denne gang og på gjenhør.